Jeg heter Benjamin Slottli. Jeg er 21 år gammel. Spiller point guard på Gimle. Det her siste året mitt så har jeg vært skadet. Så jeg har vært et helt år uten å spille. Og det året så har jeg virkelig fått se hvor mye basket virkelig betyr for meg. Det er jo et tomrom når jeg ikke kan spille og trene slik jeg har gjort det siden jeg var 9 år. Når du først begynner på det, så ser du hvilken utrolig sport det er, selv om den er liten i Norge.